og overleve og leve. Av Denise Epstein. Boken bygger på samtaler mellom Clemens Bonoluke og Denise Epstein. Denise var 12 år da hennes foreldre døde. I boken fortelles den dramatiske og tragiske historien om arrestasjonen av foreldrene hennes i juni 1948, og deres død under holocaust. Denise forteller om livet sitt i Nemiroshi, Epstein-familie 1930-årene, om livet i dekning, om flukten fra okkupanten og om sitt politiske ståsted, sine tanker omkring holocaust og overlevere og møtene med dem. For å lese mer om boken, klikk linken under.